Ja. Nipe. All your beats. De skriver 40 feit og ferdig jobba presenter. Men vi er enda her og representer. Så dette er ikke helt som dere tenker. Om flere elementer. Det er ikke som vi er på eldre senter. Vi bare henger med litt eldre jenter. Beslutninger i blinde. Sånt jeg går for uten lever godt i bare minne. Men sosiale lag og sånne ting der kanskje skal skinne. Verdens rekordforsøk i å holde magen inne. Jeg holder hodet heva. Har det alltid gjort sånn. Ingen raske briller som om åra går for fort for. Old boy stiller i en omgang til. Tung spiller i en ung mann spill. Ni opp. Det er rake rør og tøffe taka. Jeg har lille hammer bak meg. 20 år har alltid klart meg altså. Og bare spise i det minste. Bare glise til det siste. Om det blir for tid å vise meg. Det er rake rør og tøffe taka. Jeg har lille hammer bak meg. 20 år har alltid klart meg altså. Jeg vil bare spise i det minste. Bare glise til det siste. Om det blir for tid å vise. Fuck it. Så jeg snakker kun av erfaring. Vær en kødd og få maling. Kom hjem støggere enn vanlig. Men nok en fucka forklaring. Det er nok å bøte på. Han her har aldri hørt på de smarte. Litt av nok av dele to. Har aldri holdt meg tilbake. Nei. Har alltid henda full av prosjekter. Okay. Mange har dem feiler her. Men noen har dem treffer. Jeg ser noen er på toppen her. Mange henger etter. Noen har dem biter her. Men mange bare bjeffer her. Aldri skjenka en tanke til hva som kommer etter. Hvertfall være fresh til den dagen jeg må jette. Så bare dem begraver meg i dette. Kan dem synge hva dem vil før dem drar hjem for å feste. Det er rake rør og tøffe taka. Jeg har lille hammer bak meg. 20 år har alltid klart meg altså. Og bare spise i det minste. Bare glise til det siste. Om det blir for tid å vise meg. Det er rake rør og tøffe taka. Jeg har lille hammer bak meg. 20 år har alltid klart meg altså. Jeg vil bare spise i det minste. Bare glise til det siste. Om det blir for tid å vise. Fuck it.